Her en veldig interessant artikkel fra Dagens Næringsliv for litt over 2 år siden, september. Det her var i forbindelse med da Norge drev aktiv valgkamp for å bli valgt inn i Sikkerhetsrådet. Og der ser du de i Norges representasjonsleilighet på Manhattan, så ser dere jo innenriksen Søreide, Erna Solberg og Mona Juul, som da Norges FN-ambassadør. Og artikkelen handler om hvordan går det med valgkampen, hvordan ligger dere an? Så kom det jo opp her i artikkelen blant annet at ja, for da var det enda liksom litt usikkerhet. Ja, og Norges største, viktigste rival, det var Kanada, ikke sant? Men så kommer det opp en ting. Dette er interessant. Det hun sier nå, på neste slide, det synes jeg sjokkerende. Samtidig så er det jo ikke, altså det egentlig skandaløst, men vi ser tegninger. Hun sier her, Midtøsten inne. Altså Mona Juul, hun sier implicit, Norge stemmer anti-israelsk FN. Og så sier hun, sammen med Kanadas pro-israelske stemmegivning FN, har det ført til at Norge i hvert fall kan satse på å få stemmene fra den arabiske liga. Det bekreftet Mona Juul på vei. Det kan godt være et poeng, jeg tror vi ligger godt an i den gruppen. Så med andre ord, Kanada får ikke støtte i valgkampen om å bli valgt inn i Sikkerhetsrådet fra den arabiske gruppen, fordi Kanada stort sett stemmer for Israel. De stemmer alltid mot anti-israelske resolusjoner, men det gjør ikke Norge så vi ligger godt an. Ikke sant? Bare det at hun innrømte det, synes jeg var veldig interessant og delikat.